Yeah.
Han var nær.
etter noen varmetanker til alle som er med og arrangerer dette her. Det er 95 funksjonærer til, som er med på å gjøre denne helgen fullkommen, og den synes jeg fortjener en liten applaus, folkens. Gjør en hyggelig applaus til alle funksjonærene som er med på å skape dette arrangementet her.